Thank you.
Jeg heter Mathilde Fasting og skal lede frokostmøtet I dag om samfunnets støtter, og det et samarbeid med Riksteatret og Nasjonalteatret. Og før jeg gir ordet til Tom Remlov ved Riksteatret, så har jeg noen få praktiske opplysninger som vi pleier å ha.
Først dagens panel, som består av filosof Henrik Syse, Elisabeth Grieg I Grieg-gruppen og Christian Ringnes I Eiendomsspar. Og de får cirka 10 minutter hver til sine innlegg. Og etter innleggene så det som vanlig åpent for dere til å stille spørsmål. De bør være klare og korte og tydelige, og jeg skal prøve å få med alle sammen. Vi har startet med mikrofonen I salen, så det kommer dere også til å få, men ikke hold den så hardt at dere liksom glemmer det dere skal spørre om. Den blir sendt rundt. Så presenterer dere dere når dere stiller spørsmål. Det også ok, for det kan være jeg ikke kjenner alle sammen og kan si hva dere heter, men det må dere gjøre selv. Så blir det da kommentarer eller sende spørsmål. Det kan dere gjøre via Twitter også, og da setter dere hashtag Civitafrokost på den. Sett telefonen på lydløs. Vi runder av cirka 9:30 og setter pris på om dere ikke forlater lokalet. Må dere gjøre det, så snik dere ut. Og da skal jeg slutte av med de praktiske opplysningene, og så det I dag Tom Remlov som skal få lov å holde en liten innledning. Vær så god. Takk skal du ha. Tusen takk, og tusen takk for at vi fikk komme hit med dette stykket vårt. Det det første stykket som jeg presenterer I min tid som teatersjef på Riksteatret, og I det ligger det stor mening. Dette en signalproduksjon. Dette her rett og slett Ibsen for alle. Det et av Ibsens mindre kjente stykker, men det det første egentlige stykket hvor han begynner som nutidsdramatiker, som han kalte det, eller I nutidsdramatikken, samtidsdramaer, hvor han tok for seg sin samtid. Og dette ingen debutant. Dette en dikter som slår ut I full blomst, og hvor det var helt åpenbart at det var denne typen dramatikk han både kunne og skulle skrive, hvor han gikk utenpå sin samtid med en gang. Da dette først ble oppført I Tyskland, I et år etter at det var skrevet, så gikk det I Berlin på 5 teatre samtidig. Det altså som å ha en dramaserie som da spilles over hele Europa på samme tid. Det litt sånn som danskene har fått til og som vi prøver. Men parallellen egentlig åpenbar. Om Ibsen hadde levet I dag, så ville han skrevet TV-drama. Og dette stykket TV-drama på ypperste nivå. Det et kjempe persongalleri. Det handler om vår tid. Det handler om det samfunnet vi lever I. Det handler om hvordan vi skal leve I dette samfunnet og hvordan vi skal samvirke. Og den etiske, grunnleggende etiske problemstillingen I stykket går tvers igjennom alle lag, fra det private til det storpolitiske. Så bedre blir det ikke. Dette en pakke. Dette rett og slett viktig dramatikk for alle. Det altså som titlen røper, samfunnets støtter det handler om. Og på den tiden, det skrevet I 1877 dette på den tiden så var Norge I rivende utvikling, industriell utvikling, så vel som på alle andre måter, kulturell utvikling, som Hans Magnus Enzensberger sa, det var omtrent da vi fant opp Norge. Og det bærer også da denne beretningen preg av. Om det noen fra Veritas det det? Det burde det vært, for det handler egentlig om den ene av de to grunnleggerne av Veritas. Han åpenbart modellen. En reder og gründer og entreprenør fra Grimstad, og der skal vi for øvrig ha vår premiere for riktig å understreke forbindelsen med datid, som da en samfunnsstøtte det ordets betydning som man forestiller seg umiddelbart. Men innen stykket omme, så både vi og han kommet sterkt I tvil om han overhovedet fortjener den titlen. Og det utgangspunktet for å samle til diskusjon her, fordi spørsmålet rett og slett, hva en samfunnsstøtte? I dag snakker vi om samfunnsansvar, men det det samme det handler om. Så spørsmålet, hvor det man utviser samfunnsansvar? Hvor det samfunnsansvaret oppstår? Hvor det kan ettersporas, på hvilken måte det til syvende og siste kommer reelt til uttrykk og ikke bare som pynt. Konsul Bernick, altså hovedpersonen, og naturligvis han konsul, det blir man jo fort vekk hvis man først strekker seg etter noe på den tiden. Så han påberoper seg denne titlen, men som sagt innen handlingen omme, så han altså da kommet dit hen at han virkelig må vedgå at han kanskje må stille seg bakerst I rekken over de som påberoper seg en slik hederstittel. Og nå får jeg et visuelt signal om at det jeg har sagt allerede har gått for langt. Det det vi kaller regi, eller for å si det sånn, det det vi kaller teater.
Og det er min oppgave for det første å gjøre litt krus på våre samarbeidspartner. DNB har skjønt det. Så de yter midler til at vi får også da problematisert. Så denne debatten som finner sted her er en slags prøvesten på hva som kommer til å skje med videregående elever over hele Norge. Det var viktig å få sagt. Er du enig? Det er kjempeviktig. Ja. Tusen takk. Og dernest så er et teater rett borti bakken her er en partner for oss. Vi har Nationaltheatret med oss. Og det betyr at vi har tilgang til de beste skuespillerne som finnes her i landet. Og blant dem er han som spiller hovedrollen. Det er to som deler på hovedrollen fordi vi har så lang turné, og mens hans kollega Henrik Mestad nå er i full prøvedrift på, oppe i Nydalen hos oss, så er Kim her for å forsvare rollen, Kim Haugen, og han spiller Bernick, og han skal nå by på sluttalen til Bernick, hvor han gjør det som er blitt så moderne for bedriftsledere og andre i norsk samfunnsliv, nemlig å legge seg flat. Da sier vi velkommen. Kjære medborgere. Pastor Rødlund påstår at vi i aften står på terskelen til en ny tid. Og det håper jeg også skal bli tilfelle. Men så er vi også nødt til å se sannheten i øynene. Den sannheten som inntil i dag har vært temmelig fraværende i vårt samfunn. For det første så må jeg få lov til å tilbakevise de lovord som pastoren kommer med. Jeg fortjener dem ikke. Jeg har nemlig inntil i dag på ingen måte vært noen uegennyttig mann. Jeg har kanskje ikke alltid hatt økonomisk vinning for øye, men jeg må innrømme at jeg at makt, innflytelse, anseelse har vært den største drivkraft for mine handlinger. Jeg vil ikke bebreide meg selv særskilt for dette. Og jeg tør nok faktisk si at jeg er en av de dyktigste her. Men det jeg vil bebreide meg selv er at jeg har valgt en, alt for ofte har valgt en hemmelig bakvei for å unngå samfunnets trang til å se tvilsomme motiver for alt det et menneske foretar seg. Og nå er jeg kommet frem til det jeg egentlig vil si. Det har lenge versert utallige rykter om store eiendomsoppkjøp oppover i landet. Disse eiendommene er det jeg som har kjøpt. Alt sammen. Jeg alene. Men jeg er i aften blitt enig med meg selv om å legge disse eiendommene ut til allmenn aksjetegning. Så enhver som vil kan få del dem. Min opprinnelige plan var å beholde alt sammen selv. Og jeg tror da også fortsatt at disse eiendommene best kan utnyttes om de forblir på en hånd. Men det bestemmer dere. Så hvis dere ønsker det, så skal jeg forvalte dem etter beste evne. Og så vil jeg også gjerne få lov til å gi det pene kaffeserviset som jeg fikk i sted. Det vil jeg gjerne forære til til denne hyggelige kaféen her. Pastor Rødlund, han talte for litt siden om noen uønskede elementer som har forlatt oss i aften. Og jeg vil tilføye noe som enda ingen vet, at den mannen det siktes til, han reiste ikke alene. En ung kvinne, Dina Dorf, hun fulgte med for å bli hans hustru, for å gifte seg med ham, ja. Og jeg har lyst til å si hatten av for den mannen som med et slikt storsinn har tatt på seg skylden for en annen manns utillatelige handlinger. Kjære venner og medborgere, løgnen har vært nær ved å forgifte hver trevl i kroppen på meg. Men nå skal dere få vite alt. Det var jeg som var den skyldige. Det var jeg som var den skyldige, men det var han som reiste. Alle de falske rykter som ble spredt da han dro for 15 år siden, står ikke lenger i noens makt å motbevise. Men kan jeg
klage på det? Kan jeg det? For 15 år siden så svingte jeg meg opp på disse ryktene. Om jeg nå skal falle på dem, ja, det får hver især her gjøre opp med seg selv. Men, vi skal ikke trekke noen forhastede konklusjoner her i aften. Jeg vil at dere skal nå gå hjem, hver til sitt, og så rette blikket inn i dere selv. Og når vi så da har gjenvunnet vår sinnsro, så får vi se om jeg har vunnet eller tapt ved å snakke ut. Takk for at dere kom. Ja, en liten ting. Det er enda mye jeg angrer. Men det blir en sak mellom meg og min samvittighet. Vel hjem, god natt, og så håper jeg at dere får en fin formiddag. Så gjerne slå av alt lyset når dere går. Takk. Ja, nå håper jeg dere ble inspirert til å gå samfunnet, og se samfunnet støtter alle sammen, og ikke gå herfra før møtet er ferdig, selv om det ble oppfordret til det. Da begynner vi med paneldebatten. Christian Ringnes, vær så god. Tusen takk. Da jeg fikk denne invitasjonen, så tenkte jeg at dette er veldig spennende. Som regel så handler det vi debatterer om veldig konkrete saker. Det er en, for eksempel, kulturmelding som skal diskuteres, eller det er noe samferdsel, eller det er en bedre skole. Det er ting som er ganske konkrete. Dette her, det er jo liksom verdier, og hvordan vi skal oppføre oss. Og da tenkte jeg, det der har jeg sikkert godt av å tenke over, og det gode med å holde en innledning for noen, det er at da er man faktisk nødt til å tenke ganske godt over hva man egentlig mener. Og det ble veldig spennende for meg, og så ble jeg veldig skuffet fordi det ble veldig lett til slutt når alt kom til alt. Men jeg skal da prøve å svare på 4 spørsmål under min korte, men svært målrettete innretning. Det første det er hvem er samfunnets støtter i dag? Nummer 2 det er hvem er det som anerkjennes som samfunnets støtter i dag? Nummer 3 det er hva mener vi egentlig med samfunnsansvar? Og nummer 4, og for meg det mest interessante spørsmålet, hvor langt kan man gå for den gode hensikt? Har du rett til å drepe 2 hvis det sikrer at 20 ikke blir drept dagen etter? Ja. Hvem er samfunnets støtter i dag? Etter min mening så er alle de som gjør en innsats for samfunnet på hederlig vis, og følger the golden rule, nemlig du skal gjøre mot andre, hva du vil at andre skal gjøre mot deg, det er samfunnets støtter. Og så er det klart at noen, i alle fall til synelatende, har mulighet til å være større samfunnsstøtter utifra den posisjonen som de enten har fått tildelt eller har karret seg til. Og de som har størst potensiale til å være store samfunnsstøtter og å bli feiret sånn somme, det er nok de som har sentrale posisjoner i næringsliv, politikk, offentlig forvaltning, velferd, kunst eller idrett. Men så er det da at jo viktigere posisjonen er, desto sterkere blir kravet til at de følger den riktige golden rule, den som jeg nettopp siterte, og ikke den som et ikke ubetydelig antall ressurssterke maktfigurer synes å følge, nemlig «he who has the gold rules». Ordtak som at veien til rikdom går langs fengselets murer, «greed is good», eller «who fucking cares as long as I do the fucking», vitner i alle fall sitt synlige språk om at det å være rik og mektig i seg selv ikke kvalifiserer til å være en samfunnsstøtte. Hvem er det så som anerkjennes som samfunnets støtter i dag? Hvem er det man ville gått i fakkeltog for, slik som man i Ibsens skuespill gjorde foran konsul Bernics bolig? Det er, så vidt jeg har kunnet observere, ikke særlig mange. Kongen vil man gå til fakkeltog for,
I alle fall etter at han død. Man ville gjort det og gjør det for idrettshelter og for folk som har utøvet stor velferd for andre. Likefullt, selv om det ikke går i fakkeltog, så er det et faktum at samfunnsstøtter, folk som tar sitt ansvar, arbeider og gjør en god innsats, er viktig for et samfunn. Og da prøver man jo å oppmuntre da, med ordner, medaljer og priser. Og det gjør man for å erkjenne samfunnsgavende innsats og inspirere andre til tilsvarende dåd. At mye av dette er lite fortjent, og ofte vel så mye til glede for utdeleren som for mottageren, er det nok best å se bort fra i denne sammenheng. Hva mener vi egentlig med samfunnsansvar? Det finnes jo en definisjon på dette, laget av FN og mange andre, og den er myntet på bedrifter og organisasjoner, og det heter at det er å ta sosiale og miljømessige hensyn utover hva lover og regler krever. Jeg mener personlig at samfunnsansvar ikke primært er en bedrifts- eller en organisatorisk oppgave. Det er en oppgave for enkeltmennesker. Det er fra det enkelte mennesket dette må komme, men selvfølgelig så er det slik at ledere, og spesielt av store organisasjoner, har et særskilt ansvar, for ved sitt eksempel og ved sin evne til å bestemme, så er det jo faktisk de som setter veien for veldig mange andre. Men i prinsipp så mener jeg at the golden rule, altså den riktige, gjør mot andre som du vil at andre skal gjøre mot deg, egentlig er en tilstrekkelig guide for samfunnsansvar. Du ønsker ikke å bli diskriminert på bakgrunn av kjønn, etnisitet eller mulig handicap. Derfor diskriminerer du heller ikke når du har ansatt eller du vurderer å ansette noen. Du vil ikke forurense din jord eller din luft, derfor forurenser du heller ikke andres jord eller luft. Så er det jo slik da, at siden vi er mer enn én, og vi er mangfoldige, så kommer vi likefullt selvfølgelig ikke forbi grunnleggende regler, og ikke minst eksempler på anbefalt og ønsket adferd. Jeg vil imidlertid advare mot for mange regler, som fort vil kunne virke som en erstatning for the golden rule, og enkeltmenneskets moralske kompass. Dels vil for mange regler kunne slå hverandre ihjel, dels vil detaljerte regler kunne virke som uhensiktsmessige tvangstrøyer for adferd, men viktigst og farligst kan for mye detaljregulering føre til en opplevelse at alt som ikke er regulert eller forbudt, det er godtagelig. Så jeg tror jo kanskje at kardemommeloven, du skal ikke plage andre, du skal være grei og snill, men for øvrig kan du gjøre som du vil, kanskje er like grei som detaljerte regelverk. Så til det spørsmålet som jeg synes var mest interessant. Hvor langt kan man gå for den gode hensikt? Og mitt svar etter å ha tenkt mye på dette og mange situasjoner, det er ufattelig kort. Målet helliger sjelden middelet, men det kan selvfølgelig være en behendig unnskyldning for umoralsk adferd. Alt man foretar seg bør i prinsippet tåle en forside i VG, ja, eller i alle fall i Aftenposten da. Selv om det å gi bort penger eller å gjøre nyttige og gode handlinger fra en posisjon er gode ting i seg selv, så er det kun, etter min mening, en dårlig avlat hvis muligheten til å gjøre det hviler på moralsk tvilsom grunn. Jeg minner om Ibsens ord. Om du vant den ganske jord, men selv deg tapte, da var din vinning kun krans omkring en kløvet vinning. Så for å avslutte, så avslutter jeg da med konsul Bernicks svar hva gjelder spørsmålet om hvem som er samfunnets støtter i dag, helt i slutten av skuespillet. Han sier i oppgitthet over egen og sine mannlige kumpaners dobbeltmoral, det er i kvinner som er samfunnets støtter. Hvortil hans kloke svigerinne repliserer, da har du lært en skrøpelig visdomsvåger. Nei du, sannhetens og frihetens ånd, det er samfunnets støtter. Tusen takk.
Ja, det er ikke lenge før du blir bedt om å stille som vikar for Kim Haugen. Nå er det Henrik Thyse sin tur. Vær så god. Konsul Bernick, vel talt. Jeg så deg nylig som C.S. Lewis, du var veldig god der også, så vi kan jo bringe inn mannen senere. Konsul Fasting, konsul Clement, mine damer og herrer, tusen takk for invitasjon. I likhet med uttrykk som boktrykker Aslaksens kompakte majoritet i en folkefiende og Greger Sverles ideale fordring i Vianen, så drypper Ibsens uttrykk samfunnets støtter av ironi. En ironi som ingenlunde er intendert av de menneskene som først utsier disse uttrykkene i skuespillene. De mener dem i høyeste grad på alvor som hedersbegreper. Problemet er at det fine og vakre som opprinnelig var ment smuldrer opp og står igjen med et tomt skall av en bedrag, selvhet eller rene illusjoner. Og hva følger av det? For meg er det mye at svaret på dagens stileoppgave er jeg ble bedt om å snakke om samfunnets støtter, drøft og grei ut. For det som skjer er at kynismen brer seg. Vi er jo egentlig løgnere alle sammen, tenker vi som står utenfor når fasaden faller sammen. Om ikke bevisste løgnere, er det i hvert fall livsløgnere. Så vær nå endelig ikke naiv. Det er jo egentlig samme ule overalt. Samfunnets støtter, tror jeg, er de mennesker som gir oss grunn til å knuse kynismen. Ikke perfekte glansbilder, men ærlige kjempere mot kynismen. To hendelser har gjort inntrykk på meg de siste ukene. Det er flere også, men jeg skal nevne to av dem, så kan vi ta de andre på et annet møte. Petrobras-skandalen i Brasil, og på et langt mindre dramatisk, men likevel på sitt vis sjokkerende plan, fotballspilleren Klaus Lundekvams bok. Jeg sier om den siste at den har jeg ikke fått lese enda, men jeg sitter i etisk komité for norsk fotball, så jeg må vel lese den. Aril Pedersen skrev for ikke så lenge siden på Minervas side at nå finnes det etiske komiteer for alt, og Henrik Syse sitter i dem alle. Jeg tror ikke det var ment som et kompliment. Jeg sitter da i to, i prestens faglige utvalg og i etisk komité for norsk fotball. Jeg er stolt av begge deler. Hei Kjersti, fint å se deg. Ok, kort om Petrobras, det store brasilianske, dels statseide oljeselskapet. 40% av den brasilianske kongressens medlemmer står i fare for å få reist korrupsjonstiltaler mot seg. 40%! Tenk om det hadde vært tilfelle i det huset. En lang rekke industrimagnater, arbeidsgiver og fagforeningsfolk fra hele det økonomiske og politiske spektret er involvert i det som synes å være en av tidenes største bestikkelses, smørings- og korrupsjonsskandaler. Brasil fremstår nå som et land der alt fra lyssky vennetjenester til enorme svarte utbetalinger har vært så utbredt at knapt noe hjørne av det politiske system og skremmende få av de økonomiske slipper unna. Og vi leser at Brasil faktisk rister i sine grunnvoller, ikke bare fordi et økonomisk mirakel synes å være i ferd med å snu, men kanskje først og fremst fordi de moralske fundamentene svikter. Og da er det nettopp mange av de menneskene som var de store samfunnsstøttene, som man jublet for, og påfallende få av dem gjør som konsul Bernick og sier at huff, nå har vi gjort noe redselsfullt, nå må vi rydde opp. De prøver å forsvare seg, men tvinges fra skanse til skanse. Hva med Klaus Lundekvam? Skal vi ta en liten trivia? Hvilket engelsk fotballag var det han spilte på i mange år? Southampton, veldig bra. Som nå spiller på St. Mary's. Vet ikke hva Jomfru Maria sier om det som han skriver om i denne boken? Men han skriver om en virkelighet bak kulissene, eller bak fasaden i fotballverdenen. Han skriver om seg selv. Slik sett er det noe bernisk over boken. Han svinger svøpen og angrer på mye han har vært med på. Og det er snakk om sexavhengighet, det er snakk om alkohol, det er snakk om kokain og ting som er enda verre. Det som imidlertid har sjokkert mange, og nå gjengir jeg fra pressen, jeg innrømmer det, men jeg gjengir også fra intervjuer med ham selv, er at det sier at alle gjorde det. Ikke alle da, men de aller, aller fleste. Du skulle bare sett hvordan det var når Brann var på tur. Og da landslaget var der, og alle disse menneskene som kom inn til Jon Arne Riise, og de andre er sjokkert, for de sier at de kjenner seg ikke igjen i bildet. Og vi som sitter utenfor, vi var ikke med på landslagstur, så vi vet ikke. Og så er det nettopp denne tvilen som brer seg. Er det egentlig helt annerledes enn det de sier?
Jeg har som nevnt fått lov til å være med på litt av etikkarbeidet i norsk fotball, og ønsket er at dette skal være ungdommens forbilde. Dette skal være slik man ønsker å være, og det er ikke bare noe man skal vise frem, men det er noe man skal være. Hvordan er det egentlig? I et velregulert finansmarked og et ditto politisk system, eller for den saks skyld i idretten, er det jo nettopp ikke slik. For meg er svaret på stiloppgaven at samfunnets støtter er de menneskene som står imot. De er ikke nødvendigvis perfekte. De kan selvsagt innrømme feil og være ærlige om at det finnes vanskelige avveininger og at de endrer oppfatning underveis. Men de er åpne og ærlige, og ikke minst det mest mulig likhet mellom det som er på innsiden og det som er på utsiden. I det øyeblikk man hører fra et finansmarked at ja, se hvordan det egentlig er når vi holder på, du. Da er det fare på ferde. Og dermed er jo mitt svar at jeg tror, i likhet med det som ble klokt sagt i første innledning, at samfunnets støtter finnes rundt oss overalt. Men det jeg kan ønske meg er et utdanningsløp og et næringsliv som bruker mer tid på å snakke om det. Jeg fikk for noen år siden lov til å være med sammen med en god kollega som heter Jørn Bue Olsen og skrive en bok om næringslivsetikk og samfunnsansvar. Den boken heter Næringslivsetikk og samfunnsansvar. Kunne ha funnet en bedre titel. Men da har vi gått inn på mange av de sakene hvor ting er gått galt. Vi skriver om Enron, og vi skriver om et vannverk i Romerike og det ene med det andre som det har gått galt med. Men en av de tingene vi satte oss for, og som jeg tror er veldig viktig i pedagogisk øyemed, det er å formidle alle de historiene hvor det ikke er gått galt. Og fortelle historiene om dem som var utsatt for nøyaktig samme fristelse, men ikke gjorde det. Jeg observerte i mitt arbeid i Forsvaret at etter den store Abu Ghraib-skandalen i Bagdad, hvor det viste seg at det hadde pågått tortur og torturlignende handlinger, så brukte man så mye tid på det i undervisningen mange steder, at folk får et inntrykk av at ja, men det skjer jo allikevel. Det er jo sånn det er. Ja, det er ille. Du verden. Men dette er jo fellen folk faller i når man er i så ekstreme situasjoner. Da er det så viktig å fortelle om alle fangeleirene hvor det ikke fant sted tortur. Hvor det var en sersjant som reiste seg opp og sa, nei, sånt gjør vi bare ikke. Dette henger nøye sammen med et ideal som nylig avdøde Francis Sejersted var opptatt av. Og jeg vil gjerne at vi hedrer ham med å tenke på nettopp det i dag. Mathilde Fasting sitter her. Du har skrevet også innsiktsfullt om akkurat dette, og jeg anbefaler din seneste bok, nemlig idealet om den dannede borger. Francis sa det enda mye flottere enn meg. Den dannede borger. Som inngår i en rettsstat der loven er lik for alle, der myndighetsinstitusjonene er sterke nok til å lage rettferdige lover og straffe på rettmettig vis dem som overtrer dem, og der makten er spredd nok til at maktmisbruk holdes i sjakk. I et slikt samfunn drives mennesker av mer enn personlig vinning eller jakt på ære. De drives av et dels egeninteressert, dels samfunnsinteressert ønske om å bevare rettsstaten intakt. Så får vi jo håpe da, akkurat nå har jeg bittelitt med det å gjøre, at de som får sånn som Nobels fredspris er samfunnsstøtter. Er det noen kandidater her? Men jeg vil nettopp da også få lov til å minnes Francis og anbefale dere å gå hjem. De finnes på Nobels hjemmesider alle sammen, og lese hans 9 Nobeltaler. For flere av dem handler om hyllest til samfunnsstøtter som har gjort noe galt. Flere av dem handler om konsul Bernick. De handler om en Yasser Arafat eller en Frederik de Klerk. De handler om hvordan de innså at dette kan ikke fortsette, og vi er nødt til å endre samfunnet grunnleggende. Og da må vi ha alle med oss. Da er det idrettslederen og andre foreldre i hverdagen. Da er det den anonyme stortingsrepresentanten eller regnskapsføreren i et firma som insisterer på at det vi sier vi gjør på utsiden, det gjør vi på innsiden også. De er samfunnets støtter. Tusen takk. Tusen takk skal du ha, Henrik. Da er det Elisabeth som også hadde et stort oppslag i Dagens Næringsliv i dag, som du også kan lese. Vær så god, Elisabeth. Jeg har i grunn ikke sett det, så jeg har ikke fått lest det selv. Tusen takk for invitasjonen. Jeg har svart på oppgaven på litt annen måte enn de to tidligere herrene her, så da blir det jo opp til læreren da, om vi består eller ikke. Men i forbindelse med forberedelsene til dette frokostmøtet, så ble jeg jo litt urolig på om det var sånn at Civita hadde vært på jakt etter en
en representant for nåtidens Karsten Bernick. Og det ville jo, og så tenkte de at det var meg. Men jeg slo meg vel til ro med at det var vel egentlig mer i kontrastene mellom konsulen og meg at de virkelig interessante diskusjonene kanskje ligger. Fordi han tenkte øyensynlig det at han måtte legge igjen sin egen personlighet hvis han skulle være en god leder. For meg så er det helt annerledes. Det er ikke sånn at jeg går på jobben og legger personligheten min igjen hjemme. Jeg er like mye mor og bestemor og ektefelle i styrerommene. Det er mine holdninger, mine verdier, mine interesser. Det er ikke sånn at jeg legger vekk interessen for samfunnsliv, for kultur, for politikk når jeg går på jobben. Og jeg tror at det gjør meg til en bedre leder, ikke en dårligere leder. Så er jeg heller ikke spesielt begeistret for det moralske kompasset som Ibsen har utstyrt den godeste konsulen med. I en omtale av stykket ble det skrevet at konsul Bernick opptrer som en slags borgerlig enevoldshersker. Han mener at han av hensyn til småbyens borgere må kunne heve seg over vanlig borgerlig moral. Det moralske kompasset i nåtidens norsk næringsliv er heldigvis mye bedre enn som så. Det kjennetegnes av en langsiktig ansvarlighet, av et ekte engasjement for samfunnet rundt oss. Næringslivet skaper verdier, finansierer velferd, bidrar til sosial og økonomisk utvikling over hele verden. Selskapene er fødestyrer for innovasjoner, teknologiske gjennombrudd og ny kunnskap. Selvsagt har vi et samfunnsansvar, og selvfølgelig skal vi spille en rolle. Så er jo ikke dette med samfunnsansvar noe nytt tema. Det har vært debattert i veldig mange år. Men jeg tenker at det er en slags endring på gang akkurat nå. Det skjer noen ting som jeg tenker er bra. Og det kan ha mange årsaker og kjennetegn, men jeg skal trekke frem tre. For det første, lenge så handlet jo dette om samfunnsansvar, om å gjøre det rette. Nå handler det i stadig sterkere grad. Og stadig sterkere så knyttes agendaen for samfunnsansvar til temaet under overskriften bærekraft. Og derfor så blir satsningen på klima- og miljøtiltak en av de mest åpenbare eksemplene. Fordi at det skiller seg ut på et helt spesielt område. Det handler faktisk om livsgrunnlaget for kloden vår. Og noen mener at vi kanskje bare har 15 år på oss. 15 år på å snu den negative trenden. Og da har vel ordet deadline aldri hatt en mer treffende mening. Og denne brutale sannheten, den river ned skillene mellom bedrift og samfunn. Det er ikke lenger mulig å si at jeg lukker porten, og så får det være de utenfor som skal ta vare på dette. Vi har et felles ansvar, og dette er en felles dugnad, en global dugnad. Min neste observasjon er denne. Samfunnsansvar beveger seg fra filantropiske sideaktiviteter og glansede rapporter til å stadig bli en viktigere og mer integrert del av kjernevirksomheten i bedriftene. I Grieg-gruppen for eksempel, så er vi selvfølgelig opptatt av å utvikle nye og innovative løsninger for å møte fremtidens næringsliv og utfordringer og markedet. Finne løsninger som både kommersielt styrker oss, men som også øker den samfunnsmessige verdien av det arbeidet som Grieg-gruppen faktisk står for. Noen eksempler på det, vi er blant annet, så ser vi at klimaspørsmålet, det å få ned utslippene ombord på våre skip, det er et så stort og komplekst område, her må vi samarbeide. Så har vi gått sammen med andre rederier i Norge for å arbeide sammen om et stort og viktig prosjekt, nemlig hvordan skal vi nå nullutslipp ombord på våre skip. Med andre partnere så utvikler vi flytende kraftverk som skal levere elektrisk kraft til skip når de ligger i havn. Vi har etablert Grieg Green, som er et selskap som har som forretningsidé å sørge for forsvarlig opphugning av skip, eller resirkulering av skip. Et tilbud som setter en ny og høyere standard for en industri som alt for lenge har vært preget av barnearbeid, av alvorlige miljøproblemer, grove rydd på sosiale rettigheter og menneskerettigheter.
I tillegg så ser vi også stadig muligheter til å bruke vår maritime kompetanse til å utvikle oss på andre områder. Vi har for eksempel sammen med Bellona vært med på å etablere et prosjekt som heter Sahara Forest Project, som skaper ny vegetasjon og grønne jobber gjennom produksjon av mat, vann, ren energi og biomasse i ørkenområdet. Dette er jo langt utenfor vår kjernevirksomhet, men det er med på å gi oss energi, det gir nye gode ideer, en bredere horisont, og det gir en innsikt som er utrolig viktig for vår bedrift. Og dette er vi jo selvfølgelig ikke alene om. Bare for å sikre bærekraft innen energiforsyning, byutvikling og modernisering av den globale matproduksjonen, så anslår altså FNs kommisjon for klima og økonomi at det skal investeringer på nærmere 90 milliarder dollar de neste 15 årene. Og at dette er vekstmarkedet, er det jo ingen tvil om, og like fullt gode eksempler på praktisk og verdifullt samfunnsansvar. Jeg leste nylig i et intervju i Fortune med John McKay, CEO i det amerikanske matvarekjeden Whole Foods. Han sier følgende: min kropp er som alle andres helt avhengig av å kunne produsere røde blodceller. Ellers dør den. Men du kan ikke av det slutte at mitt livsprosjekt er å produsere nok røde blodceller. Slik er det også med næringsliv og profitt. Selvsagt må vi være lønnsomme for å overleve. Men lønnsomhet duger ikke som prosjekt og motivasjon. Vi trenger ambisjoner som er større enn det. Og det leder meg til mitt siste poeng. Det er ikke mange år siden visjoner og verdier ble forbundet med noe høytflyvende klisjeer som raskt ble lagt i en skuff. Nå opplever jeg det annerledes. I veldig mange bedrifter, også i vår egen, så har vi jobbet veldig mye med våre verdier og vår bedriftskultur. Hvordan skal den formuleres, hvordan skal den kommuniseres, og hvordan skal den faktisk brukes og integreres i hverdagen vår på jobben? Og jeg tenker at i dag så fungerer de verdiene som en muskel. Over bevisningen om at vi har et ansvar for det samfunnet vi er en del av, det setter oss i stand til å gjøre jobben vår bedre. Det er en overbevisning som motiverer oss til endring og til fornyelse. Og verden endrer seg så fort, og skal du henge med, så må du også se disse endringene før de faktisk kommer. Og dette er heller ikke noe særeget for Grieg-gruppen. Stadig flere opplever at denne overdrevne fokusen på kvartalsresultater og raske gevinster har kommet til kort. Det gir ikke nok motivasjon i en tid hvor kompetanse, endringsvilje og innovasjoner mer enn noe annet avgjør hvilke virksomheter som skal overleve, og hvilke som ikke vil gjøre det. Men muligheten til å gjøre forskjell, den motiverer. Så vi skal heller være stolte over det vi utretter og de verdiene vi skaper, og erkjenne at det følges av et stort ansvar. Et ansvar for å drive våre forretningsvirksomheter på en måte som gagner samfunnet, som skaper positive ringvirkninger og bidrar til en bedre fremtid, også for våre barn og barnebarn. Om dette gjør oss til samfunnets støtte, tja, uttrykket minner meg ærlig talt mer om et byggverk som står på litt vaklende pilarer, eller verre, som søyler i det som en gang blir kalt det norske hus. For meg er det norske samfunnet mer som et stort og flott tuntre som henter energi og stabilitet fra sine mange sterke, smidige og dype røtter. Næringslivet er definitivt blant de røttene, sammen med yrende mangfold av partier, organisasjoner, frivillige og medier og andre. Det er vel bare en liten, kuriøs allians av glødende antikapitalister og ultrakonservative næringslivsledere som fortsatt holder fast ved konsul Bernic som rollemodell og nærbilde av næringslivet i dag. For alle oss andre er det derimot en usedvanlig mye inspirasjon i å hente i August Strømbecks anmeldelse av samfunnets støtter fra 1878, hvor han klokt skriver følgende: det er to forhold som bidrar til den lykkelige slutten. Det er sannhetens idé, og det er kvinnenes bidrag til handlingens utvikling. Takk.
Tusen takk skal dere ha alle tre. Dere kommer til å få en takk fra meg når vi er ferdige, men da pleier folk å reise seg og gå. Så jeg sier nå med en gang at dette var tre veldig godt forberedte innledninger. Alle sammen har åpenbart hvert fall lest eller har tenkt å se Samfunnets støtter. Kanskje de aldri har sett det. Og jeg skal også si til dere at det er mulig å se Samfunnets støtter i nærheten av Oslo. Dessverre ikke i Nydalen, men i Drammen og på Jessheim i begynnelsen av november. Dere kan ta andre program i tilfelle, eller dere kan sjekke nettsidene. Så det var de praktiske opplysningene om det, men igjen tusen takk. Og da skal dere få en liten utfordring som jeg fikk på en liten spørsmål herfra. Nemlig noe som jeg tenkte over i går, og som jeg tok et bilde av da jeg passerte forbi, nemlig et stappfullt Grand Café. Det bringer oss rett inn i Ibsen og Grand Café og samfunnsstøtter og alt, og det er ikke på grunn av deg, Christian, men det er jo litt morsomt at du sitter her nå, så nå synes jeg at dere skal tenke litt over hva var det som ble skrevet i avisene rundt Grand Café og rundt samfunnsstøtter, for det ble ropt på samfunnsstøttene med en gang i avisen, så vidt jeg husker. Hvem har lyst til å begynne? Vil du ta utfordringen med en gang, Christian? Ja, det gjør jeg gjerne, for dette er jo vel innsatt i. Historien om Grand Café er jo en stolt og stor og lang historie. Og så konstaterer man jo da at tiden på en måte er gått fra den. Og vi som har da vært på eiersiden, ikke akkurat på driversiden, vi har jo lurt på hva i all verden er dette. Jeg spurte min gode venninne Elisabeth Brochmann, du, hvorfor får vi ikke til Grand? For de siste 20 årene så har liksom lunsjen vært god, men du kan ikke leve av lunsj alene, så når du får den himmelske fredsplass fra klokken 5:30 og utover, så er det ikke mulig å drive videre på samme måten. Så vi har jo da invitert, og jeg vet ikke om samfunnets støtte gjorde det, for samfunnets støtte i gamle dager, de fant vel alt på egen hånd, men vi har jo da invitert til ideer, og bare i går, siden dette kom på Dagsrevyen, så har jeg fått personlig 20 meget kvalifiserte innspill, som passer ganske godt med det vi har tenkt. Men av forskjellige grunner så må vi tenke oss godt om, så det blir jo spennende å se om et års tid hva som kommer ut av lokalen til Grand Café. Men ikke bekymre dere for meget. Vi har i mitt selskap en viss tradisjon for å la forfallende bygninger og steder hvis tid er utgått på dato, som for eksempel Ekeberg-restauranten var. Vi har en viss tradisjon i å la dem gjennomstå på en fornuftig måte, for det skal man jo som samfunnet støtte, fordi det er det som er å følge den gyldne regel og gjøre mot andre hva du vil at andre skal gjøre mot deg. Men så kunne jeg da tenke meg, når jeg først har ordet, altså det er jo veldig interessant, fordi Henrik spesielt kom jo inn på at det må være likt på innsiden og på utsiden. Innemellom, altså dere har sikkert lagt merke til at i eiendomsbransjen så brenner det ganske mye. Og det brenner innemellom veldig beleilig. Og jeg har vært oppe i en sånn situasjon selv. Vi skulle holde på med SAS-hotellet oppe i Tromsø. Og der var det noen sånne små trebygninger, såkalt brygge foran, og de var ordentlig brusomme, for de ville vi egentlig ha revet og laget et ordentlig hotell der i stedet, i stedet for å holde på med dette tukleverket inne i disse små, ikke egnete bolig- eller boenhetene. Og så plutselig så ringer da telefonen, og jeg hører en nordlandsstemme som sier, du Ringnes, det brenner ofte i Tromsø. Jeg tror det kan fort komme til å begynne å brenne i de der bryggene. Så sier jeg, hva er det du egentlig prøver å si? Er det slik at du hjelper til at det plutselig begynner å brenne? Ja, mot en liten grå konvolutt så tror jeg kunne få det til å skje. Altså, sånne moralske dilemmaer er jo ikke vanskelige. Men la oss ta et annet moralsk dilemma. Der hvor du lurer på om du er doktor Stockmann eller konsul Bernick. Altså Stockmann. Han var jo en samfunnsfiende, fordi han var alt for ærlig, han forfulgte som brann i alt for stor grad, vil vi si, hvis vi er praktiske mennesker, den ideale fordring. Og Olav Thon er på en måte en slags stokkmann i dag overfor byantikvaren. Dere har sikkert lagt merke til at han slåss med byantikvaren i mange sammenhenger, og jeg kan forsikre at det bedrer ikke hans saksbehandlingsmuligheter der borte. De har ikke latt seg skremme til taushet, tvert imot. Hvis Olav Thon sender inn en søknad, så blir den sett ekstra grundig på, og de tar seg ekstra god tid. Vi andre vet jo at det er jo litt sånn det er, og vi har jo også vært utsatt for av forskjellige etater ting vi synes er gripende urettferdig. Men går vi ut og snakker om det,
Nei, det gjør vi ikke, for da vet vi at vi er ikke like gamle som Olav Thon, så vi skal leve med dette her mye lengre. Jeg sa til Olav at jeg er imponert og beundrer deg fælt over at du har vært villig til å ta denne stokkmann-rollen. Han var ikke helt sikker på hva det var for noe, så jeg sa at å ta denne helt klare rollen som å snakke liksom for en bransje, og sa han, ja du vet, nå er jeg gammel, og jeg er vel også velhavende nok til at dette kan jeg tillate meg, og det er, gjør meg godt. Så det er noe med at, ja, det er lett å si nei takk til å tenne på et bygg, men det er kanskje ikke like lett å være doktor Stokkmann bestandig. Så det du egentlig sier, det er, og som jeg er veldig enig i, og det er det, hvor er det, det er disse dilemmaene som hele tiden dukker opp i hverdagen, både når vi driver i Norge, men ikke minst når vi driver internasjonalt. Vi hørte akkurat om Brasil og korrupsjonen der. Det er en så korrupt verden der ute. Og hvor går grensen? Når setter du alt nok og nok her dette grensen? Og den kan være flytende, men jeg tror at med mindre du er knallhard på deg selv, og helt sikker på at du ser deg selv i speilet om morgenen, at her må jeg bare sette foten ned, selv om det da de ikke tenner på hotellet ditt. Det er en selvfølge. Men de andre dilemmaene, de er der, ja, men alle andre gjør det. Ja, men vi kommer ikke, vi får ikke selv båten gjennom Suezkanalen. Bare for å tegne eksemplene som vi er oppe i. Alle disse små dilemmaene som på papiret, som enkelteksempler, ikke virker så veldig farlig, men hvis du legger de sammen, så til sammen, så driver du rett og slett ikke ordentlig, tenker jeg. Skal jeg bare først si før du sier, Henrik, at det er selvfølgelig lov å tegne seg nå mens Henrik snakker, så skal jeg prøve å notere det, så vær så god, Henrik. Tegn dere selv, så skal jeg vurdere tegningen etterpå. Ja. Jeg innser nå at i Monopol så er det sånn at deres hus og hoteller brenner. Yes! Bare en veldig kort observasjon fra moralfilosofen her. Jeg er helt enig i hvert ord som er sagt av de to foregående, men vi skal passe oss litt for ordet moralsdilemma, for det kan jo noen ganger høve opp til et høyere plan, det som egentlig bare er en god gammeldags fristelse. Et moralsk dilemma, det er jo det legen for eksempel står i, hvorvidt jeg skal fortelle denne pasienten den fulle diagnosen, når jeg vet at vedkommende egentlig trenger å høre noe annet. Det er et reelt moralsk dilemma, for da er det faktisk tungtveiende moralske hensyn på begge sider. Mens i andre tilfeller så sier vi, dette var et stort moralsk dilemma, for jeg må jo redde selskapet. Men så innser man at det er ikke egentlig dypest sett det der, for vi vet hva det er som er riktig å gjøre. Vi vet hva det er loven sier, eller hva vi selv står for, hva som er våre idealer, eller som Christian Lignes klokt har sagt, hva vi mener andre burde gjøre. Det kan fortsatt være vanskelig, men det er ikke et moralsk dilemma. Kan oppleve sånn. Ja, da er det fire stykker som står her, og vi begynner med en som satt bak der. Det var deg, ja. Mitt spørsmål er ikke til Christian Ringnes, men jeg vil bare oppføre deg til å engasjere deg i Filipstad, så vi får en, liksom, en kulturelement inn i det stedet også. Det kan vi ta en annen gang. Men jeg vil vri spørsmålet litt i en annen retning i forhold til det de har innledt om. Europa står overfor en av de største katastrofer siden 2. verdenskrig. Hver eneste dag så ser vi immigrasjonsproblemer rundt omkring i Europa. Det er en flyktningstrøm, deluxe. Og mitt spørsmål blir samfunnsansvar i denne sammenheng. Er det Angela Merkel eller er det Per Sandberg, rettavisten? Er det 8000, er det et tall for samfunnsansvar? Jeg tror kanskje Henrik kan være den som kan svare. Takk. Vi kan la det være åpent. Du må gjerne begynne, Henrik, og så kan dere... Ja, vi kan gjerne ta noen flere spørsmål også. Vi tar en av gangen. Hvis du... Og vi tar en av gangen, ja. Tar en av gangen. Får jeg lov til å si noe? Ja. Bare si hva du vil. Siden Kjersti Løken stavner meg, så har jeg full disclosure. Jon Petter er fetteren min. Ja. Men det var ikke plantet, det spørsmålet. Og så er det veldig fint å se deg, og takk for... Et uhyre viktig spørsmål. Da er vi over i de reelle moralske dilemmaer, for det å vite hva man skal gjøre bare fordi man må gjøre noe, det er jo utrolig vanskelig. Det var en opplevelse i Europa om at vi må gjøre noe for det brenner i Libya. Vi kan ikke la Gaddafi fortsette som han gjør, så nå må noen gjøre noe. Og så gjorde man noe, og så viste det seg at det var ikke det riktige å gjøre.
Og det er jo det store, den store utfordringen man står overfor. Men jeg tror at det er et faktum at Angela Merkel representerer midt oppi det som skjer en moralsk stemme. For dels har vi vært med på å skape noen av de problemene som gjør at vi får denne enorme flyktningestrømmen. Og for det andre er tross alt velferdsgapet mellom de områdene som disse menneskene flykter fra, og der vi bor, så enormt at det er noe grelt som ligner på det vi jo vet så utrolig godt. Fra 1939-1940, tusener på tusener av jøder som ba om å få komme inn, og vi har ikke plass, og det passer ikke, og det kan ikke være så alvorlig, og vi skal hjelpe dere der de er. Vi står ikke overfor nøyaktig den samme situasjonen, men vi står overfor en situasjon som på mange måter er like dramatisk, og det gjør at vi utfordres, og jo, jeg tror svaret ligger på Angela Merkel uten å skulle gå inn i partipolitikken. Takk. Elisabeth? Jeg tror jo at det som på en måte opprører meg i alle fall i stor grad, det er jo denne voldsomme debatten vi har, at vi har en hel, vi har en valgkamp som på en måte i stor grad handler om vi skal ta imot 8000, eller vi skal hjelpe dem der hvor de er. Og i det så mister vi litt av vår egen menneskelighet, vår egen følelse av menneskeverd. Jeg føler at vi liksom prøver å skyve det vekk med å bruke mange ord og debattere, og alle, og så i mellomtiden så ser du denne tragedien. Vi har jo skip som seiler i det området, og ombord på skip så er det veldig enkelt. Når du møter folk i nød, så tar du dem med. Punktum finale. Det er liksom ikke noe spørsmål. Og det har vi jo sagt veldig mange norske rederier har gjort, og andre rederier har gjort i denne perioden her. Og litt av den holdningen synes jeg godt kunne ha sneket seg litt inn i valgkampen også. Ikke bare for å skaffe seg billige, gode poenger. Når det er sagt, så tror jeg tror jo at det vi ser nå i mange land som etter hvert får stablet på beina et system da. At vi både skal hjelpe der hvor de er, men vi skal også hjelpe de her. Og det virker som det etter hvert nå kommer en form på, det håper jeg bare vi kan steppe opp det arbeidet der. Takk. Kristian, har du noen kommentar? Ja, jeg synes det er et veldig vanskelig dilemma, for det er helt umulig å være uenig med de to foregående talerne. Men så er det noe med størrelsesordner. La oss nå si da at ikke det bare var Syria, men at dette virkelig bredte om seg. For det er jo ikke noe tvil om at de vesteuropeiske land har mye velferd å by på. Så la oss si at det var liksom ikke 20 millioner som kanskje kom, men det var 200 millioner som kanskje kom. Da begynner det liksom å bli at for hver av de som er her nå, så kommer det en ny. Det er liksom ikke helt lett. Det er fryktelig lett å si at hvis jeg ser noen som driver rundt og holder på å drukne, så redder jeg de. Altså det ville vi alle gjøre. Og så sier vi at men la oss hjelpe dem der hvor de er. Og så vidt jeg har forstått, så er det ikke så lett å hjelpe dem der hvor de er. Altså, det er noe med at det er faktisk ikke så mye plass. Det er veldig mye ufred. Folk blir bombet selv når de skal reddes der hvor de er. Så det er liksom ikke noen god løsning det heller. Så jeg har ikke svaret på dette her. Jeg synes bare det er et skikkelig moralsk dilemma. Takk. Skal vi se. Da har vi en liste på 5 stykker her. Det er først Jens Kiel der, og så er det deg, Kjersti Meti, og så er det Mimir der, Rolf der oppe, og en til bak der. Men da begynner vi først med deg. Jens Kiel, K for en tynn vokal. Ja. Ja. Journalist i Klassekampen. Veldig, veldig interessante innledninger og kommentarer. Og siden du adresserte, Grieg, disse glødende antikapitalistene, så får vi prøve å komme med spørsmål. Det er jo sånn at kanskje den måten mange av oss forbinder eller bruker ordet, eller uttrykket samfunnet støtter i dagligtalen, kan rette seg mot mesener, filantroper, industrieiere som sikrer arbeidsplasser, og så videre. Og så vet vi at felles for mange av dem er at de har god råd, sånn som veldig mange i Norge har, og dermed har lagt seg til et forbruk som kloden vår jo overhovedet ikke er i stand til å tåle. Og det gjelder jo, de aller fleste av oss, omtrent fra oss som går på Klassekampen, lønninger og oppover, og det er ikke så høyt, tross alt. Og det er spørsmålet, kan man være en samfunnsstøtte med en livsstil som rett og slett kverker kloden? Takk. Det spørsmålet var tydelig. Kan man være en samfunnsstøtte om man ikke er på samme måten innvendig og utvendig her i da, forbruksmessig forstand?
Hvem vil begynne? Elisabeth? Ja, så jeg tror jo spørsmålet er litt feil, men selvfølgelig må det være samsvar mellom det som du på en måte kommuniserer og den du er. Og det var det jeg prøvde å adressere litt i mitt innlegg også, nemlig det at for bedrifter så er det mer og mer blitt en grad av det å være det som er nødvendig å gjøre for at vi skulle kunne bygge en bærekraftig fremtid for kloden og for vårt samfunn. Og da er det for eksempel nå så er det jo større og større grad av et komplekst veldig regelverk, og forventningen om at du skal gjøre ting ordentlig blir større og gjennomsiktigheten, du kommer mye tydeligere frem hvis ikke du er på utsiden sånn som du er på innsiden. Og derfor så blir disse dilemmadiskusjonene som vi har så viktige, fordi at de hjelper oss i å navigere da, i et veldig komplekst farvann. Så jeg tror jo, jeg har litt problemer med å svare på akkurat på spørsmålet ditt, men det er klart at for høyt forbruk er med på å utfordre kloden vår, og det må vi også gripe fatt i. Slår meg kanskje at det er et veldig vanskelig spørsmål du stiller egentlig, men Christian? Jeg mener jo at spørsmålet er litt bakvendt, for du legger en premiss, og det er at det er ikke sustainable å leve sånn som vi gjør i Norge. Og så er det litt forskjellig. Noen som jeg for eksempel lever kanskje litt bedre enn deg som Klassekamp, hvis du mener at materielle goder er bedre. Men jeg tror jo ikke at det er unsustainable. Altså for meg så handler dette veldig mye om teknologisk utvikling, og om hvor mange mennesker vi er på jorden. Så jeg går ikke med på premissen at ikke nordmenn kan leve som nordmenn gjør. At det gjør at verden går til helvete. Og da kan jeg i hvert fall være en samfunnsstøtte og en god borger. Kanskje jeg tar feil. Kanskje det er deg som har rett. Kanskje vi klimaskeptikere bare burde gå og gravlegge oss. Vi vil også gjerne spare energi, for det er dumt å bruke unødvendige krefter på noe man ikke behøver å bruke unødvendige krefter på. Men jeg tror at teknologisk utvikling vil føre til at alle mennesker på jorden, så lenge vi ikke blir for mange, kan klare å leve tilnærmet sånn som nordmenn gjør. Takk. Henrik? Som Kåre ville og kanskje ville ha sagt, det du mener å spørre om, det er... Kan vi... Er det rimelig å kreve av andre noe vi ikke krever av oss selv? Og det er et knakende godt moralspørsmål. Og det går rett inn i hele debatten om samfunnsansvar. For min observasjon etter å ha arbeidet med dette i noen år er at der det går virkelig galt, det er veldig ofte der man tenker dette er det noen andre som ordner opp med. Man heter hjemme i huset der jeg bor, noen André. Det er han som skal ta oppvasken, ikke sant? Klokken er 6, så nå må noen rydde på kjøkkenet, ja. Det må noen andre gjøre, og så løper alle. Og så regner alle med at noen André er på plass. Men han er ikke der. Og det er litt av utfordringen. Vi sier at ja, nå må noen rydde opp. Det er en flyktningkatastrofe, nå må noen gjøre noe. Og så innser vi ikke at det retter seg mot oss selv. Og jeg er nok i den sammenheng, selv om det er mye klokt i det Christian Ingenes sier, så ser dere andels på det. Det er klart det er sider ved vår livsstil som vi blir tvunget til å endre, også fordi verdens befolkning øker. Og vi kommer til å måtte kreve det av noen, og da må vi også kunne kreve det av oss selv. Hvordan vi kan kombinere det, og det skal jeg avslutte svaret med det som vi også trenger, nemlig salg og etterspørsel. Og da minner jeg om at en klok person som heter Kristin Halvorsen var finansminister da finanskrisen slo innover også Norge i 2008. Og jeg siterer henne ikke ordrett, men meningen i det hun sa var i hvert fall løp og kjøp. Slik at også finansministeren fra SV måtte si at nå trenger vi mer etterspørsel og flere mennesker som går i butikkene. Og det er jo sant. Og der tror jeg mye av det reelle dilemmaet ligger. Takk skal du ha, Henrik. Da var det et spørsmål der Kjersti Meti. Hei, takk for interessant debatt. Mitt navn er mikrofonen. Ja. Mitt navn er Kjersti Meti. Jeg kommer fra Europabevegelsen. Spørsmålet mitt går på forholdet mellom moral og politikk når man skal være en samfunnsstøtter. Dette med politisk korrekthet på en måte i forhold til det man støtter opp om. Et eksempel her, og dette må ikke tolkes som et tigge innlegg, men et eksempel her kan for eksempel være at Nei til EU og Europabevegelsen, Nei til EU mottar ganske mye støtte fra gode krefter, mens Europabevegelsen for eksempel ikke mottar noen form for støtte fra private, hverken næringsliv eller andre utenom sin egen medlemsmasse. Og det spørsmålet man kan da stille seg, er det fordi at
at det er politisk ukorrekt, fordi at man har en generell politisk stemning i Norge der flertallet i Norge kan sies å være mer på nei til EU sin side. Så mitt spørsmål går på, hvordan er det politikken i dette når man skal vurdere samfunnsansvar spille inn? Og jeg synes jo det spørsmålet om den flyktningesituasjonen i Europa var en god innledning sånn sett, fordi at det handler om denne politiske verdikjeden som veldig ofte starter en annen plass, og så kommer den til oss på et eller annet tidspunkt. Og da må man jo vurdere hvordan man engasjerer seg politisk og på ulike nivåer. Takk. Noen som melder seg først her, kan heller svare på dette. Henrik, kanskje, politikk? Det går an å si er jo i hvert fall at vi i Norge, sikkert i like med veldig mange land, har noen premisser som etter hvert synes å bli tatt for gitt. Og så er det en del spørsmål som ikke stilles, som burde stilles. Og det som vel er noe av Europabevegelsens poeng, er at det er noen spørsmål rundt vårt forhold til Europa som overhovedet ikke stilles. De er ikke inn, det er ikke noen støtte i folk for å ta dem opp, og så legger vi det bare til side og tar det for gitt at ting er i grunnen bra som de er, og så ser vi ikke hvordan mange av de spørsmålene faktisk henger grunnleggende sammen med noen av våre aller største moralske utfordringer, inkludert flyktningesituasjonen i Europa, og at folk som burde reise seg opp og snakke om disse spørsmålene ikke gjør det, og heller da ikke gir støtte til dem. Men jeg skal se om jeg kan finne en giro hjemme til dere og støtte litt mer. Jeg har nok en liggende. Så, ja. Jeg kan jo skyte inn at dere kan få på veien her. Som vi husker i sted, så er noe av dilemma for konsul Bernik er jernbanen. Det er den han har satset alt på. Og jeg ledet et møte for en uke siden om jernbanen. Det var da i Vestfold, det forklarte panelet her først. Og der er det klart at man har dilemma rundt hvor politikken og politikerne og fylkesting og de ulike kommunene, som det er veldig mange av i Vestfold fylke for øvrig, de skal alle sammen bestemme noe om hvor denne jernbanen skal gå. Og da er spørsmålet næringsdrivende, de som eier jord og alle, det er mange interesser som står mot hverandre der. Og samfunnsansvaret i en sånn setting, det kan lett bli mye dilemmaer ut av det, så hvis dere også kan relatere det, ikke bare til Europabevegelsen og nei til EU generelt, men også se hva slags dilemmaer man får når man skal beslutte ting hvor politikk og næringsliv kommer tett på hverandre. Ja, unnskyld, det var kanskje egentlig Elisabeth først. Da, vær så god, Elisabeth. Damene først. Damene først. Damene først. Først og fremst har jeg den største respekt for Europabevegelsen, og jeg har selv gjort et stykke arbeid og ledet en EØS-utredning der for noen år siden. Men jeg tror jo at i de store spørsmålene som vi nå står overfor, altså dilemma rundt flyktningesituasjonen, dilemma rundt klimaspørsmålene, og vår hjemlige kommunevalg, så forsvinner diskusjonen mellom EU eller Europabevegelsen og nei til EU i alle andre spørsmål. Så jeg tror det er en oppoverbakke akkurat nå, og da handler det jo igjen om å komme tydelig på banen med hva som er viktig i den diskusjonen, og der har kanskje Europabevegelsen en utfordring. Men jeg skal også fylle ut en giro når jeg kommer hjem. Takk. Det er deg, Christian. Jeg derimot, som føler meg som en riktig europeer, jeg kommer ikke til å fylle ut noen giro i det hele tatt, beklager. Og grunnen til det er at jeg tror at vi må søke først og fremst i oss selv for å se hva vi kan bidra med. Og da debatten om å være med i Europa eller ikke, når det tross alt fungerer veldig godt utenfor Europa, det blir for meg en liten avsporing. Vi kan gjøre veldig mye i samsvar med Europa, selv om vi ikke er en del av EU. Jeg har ikke all verdens tillit til at vi som liten norsk nasjon ville få veldig mye innflytelse eller kunne legge veldig mange premisser for hva som foregår i det store EU. Så jeg tror vi kan like godt se på hva Angela Merkel gjør og være enig eller uenig i det. Og så er det jo en ting da, at det er veldig lett å si at man er slem eller dum og kanskje til dels umoralsk, men veldig ofte så bunner det at man faktisk ikke er enig om fakta. Altså, det må jo være lov å være uenig om faktum. Noen mener det er dypt umoralsk å ikke kutte CO2-utslipp så mye som mulig. Andre mener ikke det, og jeg er da en av de få utskjelte som er nesten er å se på som en spedalsk i en hvilken som helst forsamling.
For jeg jo ikke sikker på om CO2-utslippene det viktigste. Det kan hende at solflekkeaktivitet like så viktig, og det kan hende at det ikke så gærent at det blir litt varmere. Jeg minner om at det lå 3,5 kilometer med is over Oslo for 10 000 år siden. Så det noe med fakta. Det må ikke bli slik at den kompakte majoritet alltid har rett. Det må være lov å ikke være enig og la være å gjøre ting som mange mennesker synes du burde gjøre, rett og slett fordi du ikke enig i premissene. Da blir man ikke en samfunnsstøtte da, hvis man mot majoriteten. Nei, man blir kanskje Dr. Stoppmann, det det som problemet. Ja, vær så god, Henrik. Men bare veldig kort poeng først. Jeg jo aktiv i kirkelig sammenhengen, og vi har veldig stor omsorg for de spedalske. Kort til å følge opp Mathildes utfordring. Hvis man tenker seg disse vanskelige prosessene, hvor skal man legge en jernbanelinje, og så det lang tid, og så det en uendelighet av politikere på kommunalt plan, og fylkeskommunalt plan, og statlig plan, og regleringsmyndigheter, og interesser, og det skal ikke gjennom hagen min, så jo spørsmålet i den type debatter, det noen som tør å reise seg opp og si, nå har jeg ikke lyst til å tale hva som taler min sak, jeg har ikke lyst til å tale ut fra et ideologisk program, men jeg vil forsøke å rette noen generelle spørsmål til hvordan vi vil samfunnet skal se ut i fremtiden. Og det jo litt av problemet med mange politiske debatter, at du tør ikke å gjøre det, fordi du satt til å forsvare program eller en viss interesse. Derfor må jeg få lov til å si at organisasjoner som Civita enormt viktige, og de finnes også på den andre siden, så jeg kan gjerne si pene ting om dem også, men nå vi nå en gang hos Civita, og jeg synes mennesker som de vi ser rundt her faktisk veldig flinke til. Altså, det var noe av det første du fortalte meg, Kristin, da jeg overtok som redaktør i Tidens Tegn, det var at du må ikke være redd for å si noe annet enn det høyrepolitikerne på Stortinget sier, for det trenger de så inderlig, og om de så blir sinte, så bare stå på hvis du mener det riktig. Og den type mennesker som tør da å ta en samfunnsinteresse i diskusjoner, det trenger vi. Takk skal du ha. Jeg vil se, før Mimir Kristiansson igjen fra Klassekampen får ordet, så vil jeg bare si det tre stykker til, og hvis ikke noen tegner seg fryktelig raskt nå, så setter jeg en strek med Mimir. Vær så god. Jeg har to spørsmål, men de veldig bra, så jeg renner veldig bra. Det første altså samfunnsansvar. Du, Rignes, du nevner man blir ringt og tilbudt en brandstifting, og så sier man nei til det, eller... Altså det å følge loven, altså er det å vise samfunnsansvar, eller er det på en måte minimum av hva man kan forvente? Og tilsvarende når man inne på koblingen til lønnsomhet, som du også inne på, Krig, altså hvis det både lønnsomt og ansvarlig, da det jo veldig enkelt. Altså må det ikke for å være noe samfunnsansvar, være det at man går med på noe mindre lønnsomt for å ta et annet større hensyn. Altså så lenge man tjener penger på det samtidig, så er det vel... Alt er greit, og på en måte, det vil vel en hver idiot gå med på, liksom. Så spørsmålet på en måte, både personlig, kan dere nevne noen eksempler på ganger dere har tatt samfunnsansvar, det ikke har vært spesielt lønnsomt, og hva er det på en måte, hva tenker dere om de kostnadene som eventuelt må være forbundet med det, for at det skal på en måte stå ut fra den gemene hop, da, for å si det sånn. Og det andre spørsmålet som jeg skulle stille, nå har jeg glemt det, så da håper jeg. Det var veldig bra, altså. Det er greit. Ok, Kristian Ringnes, du fikk en utfordring. Ja, plukk de lavt hengende fruktene først. Altså, vis gjerne samfunnsansvar ved å gjøre ting som både er lønnsomme og bra. Det jo ingen grunn til å la være det. Og så er det jo helt opplagt, dette var jo for å sette en kontrast, det jo ikke slik at jeg mener at man liksom bare litt umoralsk hvis man får tent på en bygning. Det sier seg selv, men det forbløffende hvor ofte det brenner allikevel, særlig på høyfjellshoteller i Norge. Så det åpenbart at selv en så opplagt handling kan, som du får 99,99% av alle mennesker veldig lett å si nei til, selv der kan det være noen som faktisk blir fristet. Men det mest interessante med dine to spørsmål, for jeg opplevde faktisk at det var to spørsmål, det jo, må det koste, liksom må det være til lidelse for at man skal ha vært en god samfunnsborger? Og det eksempler på det? Altså jeg har laget en park, Ekebergparken, og noen mener at det en baut over meg selv, så det får nå bare koste det koster. Men jeg som vet svaret, jeg vet jo at det ikke det. Jeg har virkelig prøvd å gjøre noe til glede for mange. Og ja, det koster meg antagelig etter en annen 8-10 millioner i året, og jeg får ikke 5 øre avkastning, bortsett fra at det veldig mange mennesker som synes det bra og som glade. Så det jo da et sånt eksempel på samfunnsansvar som
på en måte er uegennyttig og som da må stå høyt på din stige, bortsett fra at privatpersoner som da har blandet seg opp i noe som kanskje burde være statens ting. Men jeg synes ikke det er bare sånne ting som gjør at du er samfunnsstøtte. Altså det er ingen kontrast mellom å gi folk noe de trenger, som de andre ord er villige til å la deg tjene penger på, og samfunnsansvar. Noen Elisabeth? Ja, altså jeg tenker litt sånn, fra eget ståsted da, som person, så har jeg liksom, hvorfor jeg står opp om morgenen. Jeg må ha på en måte en grunn til å vite hvorfor jeg gjør de tingene jeg gjør. Og samfunnsansvar, det er jo noe som hver og en av oss kan, som kan være ansvarlige borgere. Det er jo egentlig det det handler om, å være ansvarlige borgere. Og så er det å være ansvarlig næringsliv, og det var i hvert fall derfor mitt utgangspunkt kom. Er vi ansvarlige borgere når vi driver vår virksomhet? Og, da, og så har du filantropien. Det er jo den andre delen. Det er den som Kristian nå snakker om. Det er kanskje en del av det. Det kan være en bøte over en selv, og det kan være virkelig ut fra god vilje. Men virkelig samfunnsansvar, det handler jo om at vi sammen skal klare å løse de store utfordringene som vi har for kloden vår. Og at vi i vårt arbeid, uansett om man jobber i Klassekampen, eller i, som filosof, eller med eiendom, eller med shipping, som vi, så skal det du gjør være en integrert del av det å faktisk ta ansvar for det du holder på med. Det at det er langsiktig bærekraftig. Jeg kommer fra en bedrift som er 130 år gammel, og jeg tror jo at en av grunnene til at vi er 130 år, er at vi har evnet å se disse endringene komme i samfunnsutviklingen, og at vi har klart å på en måte endre oss i takt med det, og gjennom det arbeidet også ha med oss en veldig sånn respekt for at dette er noe som skal vare for generasjoner. Og da må man arbeide innenfor også bærekraftbegrepet. Takk. Henrik, en liten kommentar. Jeg synes det er et godt spørsmål. Et næringsliv må selvsagt tjene penger. Det er grunnleggende for at det skal kunne overleve. Og samtidig så må det være noen prinsipper. Jeg husker det var et innlegg i Wall Street Journal for noen år siden. En som hadde arbeidet der i årevis som CEO i flere forskjellige finansselskaper. Og han sa at det var en setning han hørte alt for sjelden, og det var setningen «Sånt gjør man jo bare ikke». Og det at man har noen grunnleggende prinsipper som gjør at den måten driver vi ikke business på, det kan høres ut som en enkel setning, men den vil jo noen gang koste penger. Så da vil jeg bare komme med to korte litteraturanbefalinger. Den ene er en kort liten bok som man leser på en ettermiddag som heter Marked og moral, som Mathilde Fasting har skrevet, og som føler jeg er et knakende godt forord også. Av en annen. Nei, ja. Av en ikke navngitt person. Nei. Men den tar opp akkurat de problemstillingene på en måte Civit også har gjort i andre sammenhenger, som jeg synes er veldig spennende. Og så har jeg lyst til å anbefale en webside til en organisasjon som heter Business for Peace, som ledes av en norsk forretningsmann som heter Per Saksegård, som har fått et internasjonalt nedslagsfelt, og som nettopp søker å ta opp spørsmålet om forretningslivets motivasjoner og viljen til å sette samfunnsansvar fremfor bare egeninteresse. Noen gang kan det høres enkelt ut, men der tas virkelig de vanskelige spørsmålene opp på en måte som jeg har stor beundring for. Takk. Da var det Rolf Utgaard der. Vær så god. Kristian Ringnes, han ga stikkordet, han sa «Who fucking cares?» og det er jo noe av det som er kanskje både smått og stort. Min gamle mor, som jeg av og til gikk tur med, hun hadde for vane å stoppe opp underveis og plukke søppel. Tok med seg alle den søppelen som lå i veikanten eller i skøven. Og nå har jeg blitt sånn, ja, altså. Jeg driver med det. Og jeg tenker at det er jo en liten oppgave, og alle tenker sånn at nei, her er det, der ligger søppel her. Hvem bryr seg om det? Alle gjør det, alle kaster. De som bidrar som samfunnsstøtter er jo de som gjør den lille forskjellen og gjør noe som kanskje veldig mange andre bare gir blaffen i, tenker jeg. Og samfunnsstøtter er kanskje ikke, vi tenker akkurat hyppelig småfolk sånn som oss, men de som da er store, som har mye penger, mye makt, det var også Kristian Trias som tok det som eksempel innledningsvis, de har jo et større ansvar. I min verden så er det sånn at store ledere, de søker seg til store oppgaver, eller store oppgaver, de får store ledere. Det ligger i mennesket. Og de som da har mye penger, stor posisjon, politikken eller andre steder, de har et stort og et større ansvar enn andre for å plukke søppel.
for å gå mot strømmen som alle de som sier who fucking cares. Og det tror jeg samfunnsstøtte. Støtte nummer en, det de som tar den jobben og gjør kanskje ikke nødvendigvis populære, av og til populære, men i hvert fall de tingene som og rydder opp og går foran og gjør det som alle andre ikke gidder å gjøre, fordi alle andre gidder ikke. Takk, det var vel egentlig mer et innlegg, var det det? Ja. Veldig godt. Takk skal du ha. Vi kan si amen! Eller hadde du et spørsmål nå? Du? Si noe om hvordan de oppfatter sin samfunnsrolle i den sammenhengen. Ja, da kan jeg hekte på et lite spørsmål som jeg vet at Riksteatret har vært i ferd med å prøve å få tak på, og det kan også dere svare på Twitter eller hvordan dere ønsker. Hvem kan dere gi noen eksempler på hvem som samfunnets støtter i Norge i dag? De vil gjerne ha navn, men dere kan se om dere kommer på noen. Henrik først, kanskje? Camilla Orten. Henne kjenner ikke dere, men hun driver dansarbeid for småbarn i faget vår menighet. Hun var den første jeg kom til å tenke på akkurat nå, fordi hun gjør det på en måte som minner om dette. Og jeg tror det et viktig poeng, selv om de store menneskene med stort ansvar må også plukke søppel enda mer enn de andre, så handler det jo noe om at man tar et ansvar i det helt nære for å bygge gode relasjoner mellom mennesker, ta vare på barna. Dette er jo det absolutt mest grunnleggende. Det er jo det som katastrofen i land som Syria og Libya, at det finnes ikke en infrastruktur hvor barn kan leve et trygt liv, og du kan si til dem at nå kan du gå på skolen, og du rimelig trygg for at de kommer tilbake, og noen legger dem om kvelden og sier jeg veldig glad i deg. Det er jo det det handler om. Og da jeg helt enig i at det må utvides ytterligere, fordi med da stort ansvar må også gjøre dette i en skala som annerledes. Men jeg tillater meg å nevne min venninne Camilla likevel. Takk. Hei, Christian. Jeg vil gjerne nevne min lærerinne på folkeskolen, Borghild Jacobsen. Og jeg tror ikke det tilfeldig at det denne typen eksempler vi ender opp med. Jeg tror vi alle sammen litt usikre på disse som sitter i posisjon. For vi har så mange ganger sett, som Henrik var inne på, at det vi tror vi ser, det ikke det vi egentlig ser. Det noe på baksiden som vi skeptiske til. Makt korrumperer, sånn det bare. Så derfor så blir det veldig lett å ta de personene vi har sett mye til, og som har vist omsorg i mange situasjoner. Og da du snakket, Rolf, så tenkte jeg, her det bare å si ja, amen, du har helt rett i alt det du sier, og jeg også plukker søppel. Takk, Elisabeth. Ja, jeg tenker ingen nevnt, ingen glemt, men jeg har jo også lyst til å si at jeg tenker at ofte så det litt sånn avmakt i det å si at jeg orker ikke plukke søppel, fordi at det hjelper ikke. Jeg orker ikke å slå av lyset når jeg går ut av rommet, fordi det hjelper jo ikke klima. Jeg gidder ikke å gi noe mer penger til de tiggerne som sitter på Karl Johan, fordi at vi vet jo ikke hvem de egentlig er. Altså alle disse små eksemplene i hverdagen, Også både for bedrifter, at vi kan bare gjøre så mye. Men jeg tenker at hvis vi alle sammen fikk liksom denne der litt erkjennelsen av at det hjelper, uansett hvor lite det og hvor mye det så hjelper det. Og hvis vi får den erkjennelsen, så får vi den dugnadsfølelsen som jeg i alle fall på jakt etter. Takk. Og jeg plukker også søppel. Ja, det veldig bra. Alle plukker søppel, kjempefint. Da det en som sitter der borte, og så det Kristin etterpå. Jeg tenker kanskje vi tar to spørsmål når det første mikrofonen der borte. Skal vi se, der må Lars løpe dit først. Hei, Karen Sund. Jeg sitter og hører, og det veldig mye fint som ble sagt. Og jeg liker særlig, Elisabeth, at du snakker om ansvarlighet. For det handler jo egentlig om å være ansvarlig voksne. Som din lærer var, Christian, og som din mor var, Bjørn. Da vi var et fattigere land, så var vi mer solidarisk i hverdagen, alle sammen. Nå har vi blitt rik og utrolig glad til å mislike varslere, som Henrik trekker opp. Det en utrolig viktig jobb. Det burde vært flere av dem i Enron tidligere. Vi trenger dem her også, men de ikke noe populære. Veldig mange gruer seg, og veldig mange angrer etterpå. Vi har en kultur, og det ikke bare disse to fra Klassekampen, men andre som skeptiske til at noen vil gjøre noe. For det må jo være skummelt. Hvis Bill Gates har lyst til å hjelpe noen i Afrika og kvitte seg med malaria, så må det være fordi han har dårlig samvittighet. Jeg har lyst til å fikse kulturen vår. Jeg oppfordrer folk som tror at staten tar vare på oss alle sammen, og resten av verden, så vi trenger ikke gjøre noe i vår enkelhet her, være oss. Vårt lille rare land, som burde ha lest Ibsen mye bedre,
deler ut priser til helter og kaller dem for Peer Gynt-pris. Les Peer Gynt. Han var ikke samfunnets støtte. Takk skal du ha. Jeg skal ta og føye på et spørsmål som går rett til det du sier nå. Her er det et spørsmål fra Twitter som oppsummerer det du sa. Svekkes den enkeltes driv til samfunnsansvar hvis det offentlige tar for mye av det? Og er det et problem? Da kan dere ha det i bakhodet mens Kristin nå stiller et spørsmål. Dette er jo et møte om samfunnets støtter før og nå. Og da har jeg et spørsmål til nå. For vi har jo på en måte en voksende klasse av maktmennesker i vårt samfunn som mener mye moralsk riktig med eller uten gåseøyne, som de ikke skal bære konsekvensen av selv. Altså om hva andre bør gjøre, men som de ikke skal bære konsekvensen av selv. Jeg bare tenkte jeg kunne bedre reflektere litt over det. Det kan være popartister, kjendiser, frivillige organisasjoner, leder for frivillige organisasjoner osv. Som selvfølgelig også har en egeninteresse et eller annet sted. Og som har veldig sterke synspunkter på hvilke handlinger andre bør gjennomføre. Dette er en klasse som er mye større nå enn før, så jeg ville bare bedre reflektere litt over det. Da foreslår jeg at dere reflekterer og avslutter samtidig hver og enkelt av dere, fordi dette her var to spørsmål som krever litt svar. Så da begynner jeg, skal vi se, jeg ser så veldig på deg, Kristian. Vi begynner der, og så går vi til Elisabeth, og så tar vi Henrik til slutt. Så Kristian, vær så god. Tusen takk, sånn er det å ha et godt utseende. Jeg synes det er to veldig gode spørsmål. Det første var det at det offentlige gjør så mye, gjør det at enkeltmennesket ikke gjør så mye. Og jeg vet ikke. Jeg tror det egentlig bare er en god unnskyldning. Jeg oppfatter at det offentlige gjør fryktelig mye bra i Norge, men at det reelt sett skulle hindre enkeltmennesket i å gjøre gode ting, det har jeg litt vanskelig for å se. Og så synes jeg jo at, og jeg er ikke overrasket, men jeg synes jo at Kristins spørsmål kanskje er det aller, aller beste. For jeg også er dritlei av å høre på alle de som skal fortelle oss andre hva vi burde gjøre, og som mer eller mindre gjør det selv. Jeg mener, jeg er jo en mann av veldig enkle synspunkter, jeg mener at dette er kjempeenkelt. Altså, jeg har alltid sagt til mine barn, ikke hør på hva jeg sier, se på hva jeg gjør. Det er det dere kommer til å gjøre uansett. Så bare glem hva jeg sier, se på hva jeg gjør. Så hvis du mener noe, så er du nødt til å gå foran med et godt eksempel selv, i stedet for å snakke om hva alle andre skal gjøre. Takk, Elisabeth. Ja, vi får klappe litt for deg da, som var siste. Og det er vel nettopp sånn at da kunne vi jo egentlig stoppe der, for det er vi jo selvfølgelig helt enige i. Men jeg vil gjerne komme tilbake til det som jeg sa litt tidligere, nemlig at vi må starte med oss selv. Det sier du. Hver og en av oss kan være med og bidra. Det skal vi. Og så må vi ikke være redd for å bruke den smule makt som eventuelt man har ved å være i det offentlige rom, til å komme med oppfordringer, til å forhåpentligvis gå foran med et godt eksempel. Men vi må ikke stoppe å mene noe, eller å gjøre noe, eller å utvikle næringslivet vårt på en måte som gjør at det blir mer bærekraftig for fremtiden, bare fordi at noen mener at det er den feile måten å gjøre det på. Så lenge du må stå for det du står for, og det tenker jeg er viktig, ha integritet, stå for det du står for, og så være med og bidra hver eneste dag. Takk. Da var det Henrik. Vi får klappe for deg også. Alle må få en klapp her nå, høres ut som. Jeg tror dette i lyset av begge de to siste innleggene, både fra dere og fra de som stilte spørsmål, kan være et greit sted å komme tilbake til utgangspunktet for flere av oss, nemlig innsiden og utsiden. Om vi faktisk har mennesker som tør å følge opp det de sier, om vi er veldig opptatt av å bygge fasader, store spørsmål som hvem er heltene våre i samfunnet, hvem er det vi ser opp til? Snakk til dere bak der også, har dere det bra? Hvem er det som er de menneskene vi ser på å løfte frem? Jeg husker Kim Haugen som sitter her, er jo i tillegg til å være en stor skuespiller også en betydelig komiker, og du var med og pratet med Løvebakken, og det var moro, det var barna mine elskete, men det var jo også en ironisk snert, nemlig at det eneste du trenger å få politikere til å gjøre er å gi dem et manus, og så setter de i gang, og du, verdens overbeviste kan være for eller mot eiendomsskatt, avhengig av hva det var de ble fortalt at de skulle mene, og så får man denne, mener de det egentlig, og hva gjør de selv? Betaler de eiendomsskatt selv? Det å virkelig arbeide med for hver eneste en av oss, at dette er ting vi må være ærlige om, og skal innsiden se ut som utsiden, så betyr det at hvis innsiden ikke er helt bra, så må vi tørre å ta med det ut på utsiden også.
Da må det være lov i store bedrifter å si du er litt usikker på den transaksjonen jeg var med på sist uke. Kan vi diskutere det en gang til, uten å bli kappet hua med en gang og fortalt at enten det snakker vi ikke om, eller nå er det oppsagt. Det er en viktig side av det også. Så har jeg bare lyst til å si helt til slutt, siden stykket heter Samfunnet støtter. Jo, jeg liker også tuntrebildet bedre. Men det er en gammel myte som jeg elsker, men den ble avlivet her om dagen. Men jeg har brukt den i så mange foredrag. Christopher Wren, Windsor, rådhuset der, husker dere den historien hvis dere har vært der? Der sa de nemlig at det må være fire søyler under andre etasjen for at det skal stå oppe. Og Christopher Wren insisterte på at det holdt med to, men han ble tvunget til å bygge fire. Og de to midterste kan man se den dag i dag, de når ikke opp. Og så stemmer det ikke allikevel! Det er en myte, de søylene ble flyttet fra et annet sted, og det er noen sånne heller imellom, så de når opp. Åh, det ergerer meg sånn, og det er så god historie. Men allikevel, det jeg skal prøve å komme med poenget mitt kort, jeg holder med bystyret i Windsor. Jeg tror det er bra med veldig mange søyler, jeg. Massevis av forskjellige søyler, som hvert på sitt vis, høye og lave, er med på å holde samfunnsbygningen oppe. Tusen takk. Da får jeg bare si at dette er et frokostmøte litt utenom det vanlige, synes jeg. Det har vært mye latter, det synes jeg det forlenger livet for øvrig. Og mye klapping, mye mer enn det pleier å være, og det er veldig bra. Alle må være samfunnsstøtter, uansett høyde, om vi når opp til taket eller om vi ikke når lenger opp en halvveis. Det var også det siste ordet her. Og spesielt takk til Kim Haugen, som fikk en liten generalprøve her med denne veldig avgjørende talen til konsul Bernick, og til Riksteatret, som foreslo at vi skulle ha dette møtet sammen. Så vil jeg bare si at vi er så aktive her i Civita at i morgen tidlig så er det møte om da en av de vanlige temaene våre, nemlig skole, men det tror jeg også kan bli ganske interessant, så melder dere på hvis dere ikke har gjort det. Takk.